Hva skjer da? Har du glemt det? Hva har jeg glemt? At jeg har bursdag. Bursdag i dag? Ja. Nei, kødder du? Nei, jeg kødder ikke. Det er jo rått da! Hey! Bare bursdag glem! Nei! Se på han da! Nei, ja, så jeg tenkte kanskje at... Vet du hva? Du skal ikke tenke i det hele tatt, for det vi gjør... Du... Ta båten. Og så... Tar du lille gull. Og så inviterer vi deg gutta boys og finner på noen faenskap som ikke jeg hadde tørt. Okay? Se på da. 25 år, det er en gang i livet, det. 27. 7? Ut og finne på noen faenskap, da. Ja. Tror du det kommer til å regne? Kommer ikke til å regne. Hei! Yes! Faen, kødder du, eller? Han går på det hver gang. Hvor mange bursdager har du hatt i året? Det er jo helt... Hæ? Tjener.